Men Morten Lisa Teige, bedre kjent som Skam Eva, er nå aktuell med ny rolle i filmen Pearl. Se på det. Det handler om Amalie, som er vestkantjente. Det var det søte liv, kan man si. Og så hender det en dag at hun kommer hjem fra skolen, og så har faren hennes gått konkurs. Og da hender det at hun må flytte til østkanten. Og da blir jo livet hennes snudd ganske mye på hodet. Er det nye Dirty Dancing? Ja, det er jo noen litt søte dansescener da. Har du savnet å være på skjerm og i offentligheten etter Skam? Akkurat nå så jobber jeg med ganske krevende studier, så det tar ganske mye tid, så jeg egentlig synes at det har vært litt deilig å få ha masse fokus på dansen da. Du er jo den som kanskje har tatt mest avstand blant skuespillerne fra det kjendiseriet. Hvorfor har du det? Jeg synes det er dritgøy med Skam og den store suksessen, men jeg har lyst til å være meg selv og privat, og jeg tenkte det var den beste måten å bevare meg, Lisa, på. Ja. Fantastisk. Så da har jeg valgt å gjøre det. Det kan forandre seg, man vet ikke. Det var Lisa Teigene som, og kinofilmen Battle. Det ser bra ut der, ass. I'm excited, I'm totally excited. Jeg elsker jo sånne filmer. Ja, men du synes at det lignet litt på... Jeg synes det lignet litt på... Det var litt sånn skambiber. Ja, skambiber, litt ja. Litt sånn, med en gang jeg ser på en måte jenter i rekke gå sakte film, så tenker jeg sånn, skam, med en gang. Og så er det jo Oslo, skam. Ja, altså litt sånn det, drama. Jeg tenker bare det er et kvalitetstegn for hva er det beste som finnes i hele verden. Skam, skam. Ja, rett og slett. Men Eva er jo den eneste egentlig fra skam-crewet som valgte å slette Instagram, holde seg under rampelisse, og hun sier at hun gjorde det fordi at det var den beste måten å bevare seg selv på. Mm. Det heier vi på. Det gjør vi absolutt. Og jeg synes det er veldig nydelig, for at da kan du... She's just concentrating on her talent, ja. You know? And you need to grow your talent, you need to grow as a human being. Og så er det jo et eller annet med det, fordi at når det, Julie Andem hadde det i bur, som de sier, så var det jo veldig spennende. Og hun er fremdeles den som er ganske mystisk og ganske hemmelig, og man blir litt sånn nysgjerrig. Hvem er du? Hva gjør du? Fortell meg om livet ditt. Ja, skjønner det man, blir man da. Ja. Men dansefilmen, Vegard, hun er Eva sier, da gikk jeg på en smell. Lisa Terge er jo dødsbra danser, går danselinja og sånne ting. Du er fan av dansefilmer, ikke sant? Jeg er en danser. Du er en danser, du også. Om jeg er fan av dansefilmer, jeg elsker dansefilmer. Hva er favoritten? Å, herregud. For eksempel Step Up med Channing Tatum og Jenna Dawn Tatum. De er nå sammen. Ikke og sett. Dritbra. Har du ikke sett den? Nei. Fan, gi deg. Dritbra. Å, for selvfølgelig High School Musical-filmene. Det er liksom musicals, men det er... Har du sett Fame? Ja. Ja, bra, den har jeg sett. Den liker jeg. Det var nesten som vi var sånn, nå har jeg på eksett bare... Men man ser High School Musical. Men Lisa Teige, en av de store skamstjernene, hadde hovedrollen første sesong. Hva skjedde med de andre skamstjernene egentlig? Det begynner jo å rulle. Det er ganske fascinerende, for nå begynner skamstjernene å bli ganske normale mennesker. Altså, det er veldig tilgjengelig. De har kommet seg ut fra buret Julie Andem har hatt de oppe på en marinlyst der, og de var matet av dem mens vi er bare presse, kan vi få dem, kan vi få dem. Og nå er jo liksom sånn, nå er jo Thomas Hayes er egen serie. Marlon Langeland er jo oss, så til å si. Og Ina Svenningdalen er VIPS-ambassadør, på teaterhøyskolen. Josefine er på teatret. Thomas Hiss på egen TV3-serie. They're normal people again. Men hvor er Henrik Holm? Det lurer jeg på. Ja, han er ute av hipster. Han er ute av hipster. Det er en helt tid. Jeg gleder meg til å se han på skjermen igjen. Ja, men du, det er ikke sikkert du får gjøre det, vet du. For han skal gå rundt og være hipster, ja. Han ser på begynnelsen og kan gå rundt der samme sted som han var hipster med sånn tjukk hund. Det er viktig, da. Vi håper å få se det på filmen. Konklusjonen er gøy å se Lisa igjen. Og så gleder jeg meg til å se Battle. Ja, ja.